Thank you.
Amen! Når var utvisningen av forrige? 2007? Ja, skal vi ikke til det? Vær så god. Da begynner teamen å løpe på ham. Det er for lenge, da. Det er for lenge, ja. Hvor lenge, da? Cirka et minutt. Det var fint. Det sa dere. Ja, full tall i! Thank you.
Ja! Hold it, Donna, hold it. Hold it, jump!